Nå kan du dette ned. Hva da? Kom an. Du klarer dette ned da. Stopp den da. Ja, det er det som er poenget. Kom an, du klarer det. Kom an. Hva holder du på med? Satan. Så hopper du ned. En fot. En fot. Kom an. Kjære ikke at de står på en fot oppå her, altså. Jo da, så hopper du ned etterpå. Det går bra. Jo da. Kom an. Skal du hoppe ned? Skal jeg si? Hopp ned da. Jævel. Nei. Kjem ned da, den slubbert. Kjem ned da. Ja, så må du stikke der borte. Stikk innom. Stikk innom. Kikk opp på dem. Hopp ned. Jeg vil se på når du tryner. 1, 2. Bak flengs. Ja, fint.